til Dommer Ekstra, programmet for de som lei av fotball ekstra og vil ha mer fokus på dommere. Vi i dag så heldige at vi har en meget interessant gjest som kjenner en liten dommer. Vi har også ved vår faste ekspertkommentator, Mats Hansen! Yes, da vi i gang. Mats, hva ditt forhold til assistentdommere eller avdommere? Nei, altså helt siden jeg var liten så hadde jeg egentlig... Mange i klassen hadde jo altså, Paul Gask og en poster av de. Jeg har alltid vært glad i AD da. Eller før heter linndommere. Så når jeg ser på skjermen slik i køen, så gleder jeg meg til å se altså, hvordan linndommeren eller AD-en løser oppgaven sin. Og dette med å være AD, det er jo ofte neglisjert som å være noe som kun markerer innkast eller offside. Hva synes du om sånne type forholdninger? Nei, det synes jeg blir litt arrogant. Altså, det en viktig del av dommerteamet. Jeg sier vi. Du sier ja. Vi. jo, men husk på at det mye mer som skjer. Frisberg, vi skal inn og vinke hvis det skjer noe. Mållinjen, ikke minst. Det snakkes jo om mållinjeteknologi. Det mener jeg en fallitterklæring nå for oss AD. Jeg mener vi har jobben godt nok. Det Mats, det helt enig. Det jo ofte forskjeller på spillertyper. Prater ofte om sør-amerikansk spillestil, mer italiensk, defensivt orientert spillestil. Det sånne type forskjeller i AD-verden? Helt klart. Det man særlig merker det viftetekniske. Hvis du går til over Atlanteren, så ser du at det en klar tendens til at når det vinkes med kast, så det ofte opp mot 45 grader. Så sånn? Ja, 45 grader. 45 grader. Men det, i Europa da, så har vi mer den, det vi kaller den bilfiske skolen. Mm. Det rein 90 grader. Ja. Så det noen småting der, men det særlig den som lettest for folk flest å se, da, de som ikke er kjenner. Spennende og interessante standpunkt, Mats. Det har kommet så langt i programmet at det tid for ukas fun fact. Ta en titt på det her. Som assistentdommer eller AD har du mange viktige og interessante oppgaver. En av AD-ens kanskje viktigste oppgaver er offside-regelen. Ukens fun fact går på nettopp offside-regelen. Visste du at det var forskjellige måter å markere offside på etter hvor forseelsen har skjedd på banen? Jeg kommer nå til å vise de tre forskjellige måtene AD-en kan markere for offside. Dersom forskjellelsen har skjedd på nærmeste tredjedel av banen, så markeres offside på denne måten. Dersom forskjellelsen har skjedd i midtre tredjedel, gjør det seg slik. Dersom forskjellelsen har skjedd på den borteste tredjedelen, markerer AD-en på denne måten. Legg å merke til den raske og bestemte bevegelsen jeg gjør i det jeg markerer for offside. Tusen takk for det. Vi går videre i vårt dommer ekstra. Et dommer ekstra jo ikke komplett uten viktige og interessante gjester. Vi så heldige at vi har fått tak i en sånn viktig og interessant gjest. Ta vel imot Stian Åsmundsen! Ja, Stian. Hjertelig velkommen i studio. Takk, takk. Mine veldig informerte kilder, fortell meg det at du kjenner en AD. Ja, jeg kjenner jo linndommer. Stian, det heter ikke linndommer. Det heter assistentdommer. Kan vi være enige om det? Ja. Fortell meg videre. Ja, jeg kjenner en assistentdommer fra Tønsberg. Jeg har vært i ADECO-ligaen i nå 2 år. Vi gjengamle, og har vokst oss sammen. Mm. Det en ære å ha besøk av det her i studio, Stian, som kjenner en AD. Det akkurat sånne type gjester vi strever etter
i vårt program. Du nevnte den Adrian her fra Tønsberg. Hva vil du si hans styrker og svakheter som Adrian? Styrken til Philip er... jeg vil si han er årvåken. Klar og tydelig. Og egentlig ganske hurtig. Mm. Noen svakhet da? Hva skal det være da? Ja. Synet kanskje? Mm. For en bra drag på damene kanskje? Hvordan er det med vennskapet dere to imellom? Lar dere noen gang hans AD-gjerning og din gjerning som fotballspiller gå utover vennskapet? Det er klart hvis det kan jo oppstå hendelser som gjør at vi kan ha en liten krangel. Men samtidig så vil jeg jo si at vennskapet bør komme først, og det gjør det også. Jeg tror vi avslutter med den. Som takk for at du var gjest igjen, så får du en smoothie som har gått ut på data. Ja, takk. Så god. Dette avslutter vårt dommer ekstra for noen ganger her. Vi ønsker deg velmøtt neste uke.